alle barn. Det er fint å gå på tur oppe på fjellet, fordi da kan man se vann, og da kan man bade. Ja, det... Fordi da kan man se... hvor er det? Fine skjell. Skjell. Og da kan man finne masse... Sånn så man kan spise. Og flere og flere. Til man begynner helt ferske. Blir du ikke sliten av å gå i fjellet? Nei. Nei? Fordi man ser så masse fint i fjellet. Ja. Og hvorfor er det sånne fine fjell og fine hav. Fine fjell og hav? Ja. Så men vi er ikke fremme enda, og vi har gått i en time. Ja, så kan vi se... blomster, fine blomster, så kan man bade i havet, så kan man se litt krabbeskjell på veien og krabbebein og sånt, krabbehav. Men synes du det er gøy at det er så lyst ute når det er natt? Ja. Mm, for egentlig skulle du ha lagt deg nå. Og det blir sent før vi er hjemme. Nå må vi gå videre. Er du klar? Ja. Man kan finne for eksempel sånn man kan bite, og man kan finne krabber, for eksempel blader, og for eksempel masse penger. Penger finner du ikke? Jo, jeg har ikke penger på vei. Mamma, du kan si at jeg sliter ut av deg. Lamm! Lamm! Lamm, lamm! Var det godt? Smak da! Lamm! Lamm, lamm, lamm!